to måneder går kosmetikkarvingen Selina Middelfart Samlerøm i oppfyllelse. Den 19. juli skal hun og ektemannen Tor Olav Trøim og sønnen Olav innvide den nye hytta med en måneds sommerferie. Fra byggesøknad til ferdigstillelse har Selina brukt over 5 år på å realisere drømmen. For øyeblikket jobber en hærskare av håndverkere på spreng slik at hytta kan tas i bruk til sommerferien. I Se og Hør kan du lese enda mer om Selina Middelfarts hyttedrøm. Da Selina kjøpte landstedet på Portør for 21,5 millioner kroner i 2007, ble eiendommen omtalt som markedets råeste. Her er det sol fra morgen til kveld. Den nye hytta blir over 2 etasjer på til sammen 176 kvadratmeter. Den får eget svømmebasseng og stor terrasse på 70 kvadratmeter, 2 mindre terrasser og en egen bålplass.